Vi tar den for gitt. Strømmen i stikkontakten. Hadde du klart det uten? Hadde vi? Hvis du ser isolert på førre århundre, så er nok strømmen den viktigste tingen som har skjedd både i Norge og på Helgeland. Den griper inn i de aller fleste samfunnsforhold, og overgangen fra den tida da du ikke hadde strøm og da du hadde strøm, den er formidabel, altså. Strømmen i stikkontakten er en like stor selvfølge som vannet i springen. For de fleste er det umulig å se for seg et liv uten. Men vi skal ikke så langt tilbake som vi kanskje tror, før et strømløst liv var normalen. At alle skulle få strøm i huset, det var helt utrolig. Det var som et eventyr. Men det har også kostet. Det har vært en krevende balansegang. Det er en krevende balansegang. Det kan ikke være sånn at den enes brød skal være den andres død. Vi må også ha forutsigbarhet. Det moderne samfunnet fråtser i elektrisitet, og alt tilsier at forbruket bare vil øke. Det er lett å tro at grønn energi gir oss grønt lys for å la kranene stå åpen. At fornybart betyr det samme som utømmelig. Men det er jo ikke sånn. Mens vi har vært opptatt med å bruke strøm, så har vi glemt å spørre, har vi nok? Greier vi å oppdrive nok strøm til å dekke fremtidens behov, uten å rive opp mer enn vi sår? Det er faktisk ikke gitt at det er strøm i stikkontakten. Så ble drømmen om strømmen sådd når den første hurtigrute kom i 1893, Vesterålen. Som en av de første båtene i Norge, så hadde den faktisk innlagt strøm. Og den lyste opp alle havner, så den passerte fra nord til sør. Og der kunne folk se faktisk fordelene med strøm. Jeg vokste opp i Hunndalen på en ensom plass. Dersom ingen skulle tro at noen kunne bo. Der var bare to gårder der nede. Det var jo sånn små gårdsbruk. 5-6 kyr, sau, geit, høns og ingen strøm. Det var å gjøre alt med han. De har jo ikke noen maskiner å gjøre seg med. Det var et enkelt liv. Det var arbeid å ete og søv. Vi snakket om de gode gamle dager, men jeg tror det eneste det var nå, det var arbeid, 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 arbeid. Og slik skulle det være. Alle måtte gå sammen i tungt arbeid, skulle garn holdes i hevd og skaffe dem det daglige brød. Det var jo svært tungt for mora mi som bodde. For faren vår, han var i Lofoten. I århundre var Norge en nasjon av bønder, fiskere og en kombinasjon av de to. Det var som om tida gikk saktere før strømmen kom. Vattnet måtte kokes på vedovn. Vedstabelen var ikke forbundet med kos, men med overlevelse. På midten av 50-tallet hadde nesten alle i Norge fått tilgang på strøm. På Helgeland, derimot, var det kun halvparten som kunne se det samme. Her var lukten av paraffin fortsatt en naturlig del av hverdagen. Det husker jeg som et veldig mareritt, altså den dag i dag. Pappaen var jo aldri hjemme, fordi alle sammen var ute på arbeid, så det ofte var vanlig her i Nord-Norge, og særlig på kysten. Og de trengte jo at vi ungene, etter hvert som vi var ikke så veldig gammel, før vi måtte utføre tjeneste hjemme. Da klarte jeg å være ute i mørkene om kveldene og sånne ting. Og jeg var mørkredd.
Men vi skulle jo hjelpe mamma selvfølgelig, så vi måtte bare nødde å komme oss ut. Det var jo helt svart i bygden da. Bortsett fra de dempet lysene, så det var en paraffinlampe som da hang i kjøkkentakene rundt omkring. Gatelys, det ordet fantes ikke i vokabularet. Enten du skulle ha hent ved, eller du skulle ha hent ja, til fjøsen, eller du skulle i snekkerboden, så var det å bruke paraffinlampe. Ja, ta fyr på den og ta med det i handen. Det var stort sett lys det dreide seg om de første ja, 10-20 årene. Første strømmen det var jo motorkraftverk. Vi hadde kull som drivstoff, og det ble en dyr strøm. Men det ble lys i lyspærene. Sandnessjøen så startet de i 1917. De hadde 32 kilowatt på det, maks. Og de trodde at det skulle vare i all evighet. Og nå vet jeg at det er en bonde i Bardal som har 32 kilowatt helt alene. Jeg har det bra i oppvaksen. Jeg skal ikke klage. Jeg kan ikke si at det samlet strømmen den gangen, for da visste jeg ikke noe annet. Det var jo sånn det var. De hadde jo ikke strøm, hverken da jeg bodde på skolen heller, eller hjemme. Men det var jo forferdelig tungvint med klesvasken. Å gå til elva og skulle de om vinteren. Pass på at det ikke fôr under isen. Og så var det kaldt på fengen. Det er jo klart at sånn som det var på, før på gårdene, det var jo mye folk som bodde der. Det var jo fra babyene til besteforeldrene, det var jo mye klær som skulle både lagast og vaskast. Og så dunger de klærne, kan jeg huske når de har hengt dem opp på. Det var en sånn fellstang. Da sto de av seg selv og de frøs. Måtte bære dem inn for å tine dem, og så henge dem ut igjen. Det går ikke an å sammenligne når vi vokste opp og sånn. Ungdommen eller ungene i dag, de sier jo rart på det ikke, når du begynner å fortelle hvor det var. Jeg tror det var sånn at vi måtte fyr på en sånn og så ta den inn i den der tingen som vi kunne holde, og så gå frem for å ha lys. Men bruker den strøm? Jeg har opplevd strømbrudd. Det bruker å skje litt når det er torden og lyn. Det blir veldig mørkt. Jeg tror ikke så mange hadde strøm i huset sitt før. De måtte nok gjort veldig mye manuelt. Og så var de jo hele tiden ute, nesten. Jeg tror alle var veldig fornøyde med når strømmen kom. Da tror jeg folk tenget ja, at de kan bruke det til masse. Som for eksempel de gamle mobilene som var sånne der bue. Hallo? Jeg tror vi hadde klart det bare for en dag, uten strøm. Men så hadde det vært sånn, hva skal jeg gjøre nå? Jeg vet ikke. Alt blir bare strøm, egentlig. På 1920-tallet begynte elektriske komfyrer, kjøleskap og vaskemaskiner å dukke opp i norske hjem. Men nyvinningen var fortsatt langt fra allemannseie. Det var jo kjempeviktig at alle skulle få strøm. Klart det, for at etter hvert så fikk du jo mer og mer som hadde behov for strøm. Både i fjøsstellet og i de private husholdningene. Så jeg vil jo si at strømmen var kjempeviktig for å få til den utviklingen som vi så kom i resten av samfunnet. Det var jo ikke en folkerett å få strøm, men det ble på en mange vis et krav. Folk var ganske opplyst. De leste jo aviser. Hørte på radioen, og de så hva som skjedde ute i verden. De ønsket den samme utviklingen på sin hjemplass. Her er det lys, mennesker og muligheter. Her kan drømmen kanskje bli virkelighet. I Norge skjønte vi tidlig at det bor kraft i vattnet rundt oss. Kraft vi kan utnytte. Allerede på 1200-tallet bygde vi mølle som brukte rennende vatten til å kverne korn. Kraften i vattnet frakta tømmer over store distanser. Men det var ikke før på 1800-tallet at ordet vannkraft fikk betydningen det har i dag. From the surge chamber to the turbines, the water is conveyed through the underground penstock. Skulle vi elektrifisere Norge, var vannkraft en forutsetning.
og landet vårt er som skapt for oppgaven. Her på Helgeland så har vi jo mye natur. Mye fjell og mye fjorder og mye opp og ned. Det er klart at det var utfordringer i forhold til det. At det var kostbart å bygge ut høgspent linje, og at det var vanskelig rent teknisk å få det til. For jeg vet jo at mange som småbygde fikk ikke strømforsyning før på 60-tallet. Det var ikke før i etterkrigstida at det virkelig ble satt fart på utbygging av vannkraften. For å bygge landet måtte vi ha kraft. Og for å utvinne kraften måtte vi bygge landet. Og som et lite land må ha lov til å være litt stolt av. Ikke spør hva vi skal bruke kraften til, sa Einar Gerhardsen. Vi må bare bygge den ut, og så vil industrien følge etter. I 1957 kunne ikke Norge lenger kalle seg en nasjon av bønder og fiskere. For første gang i historien jobbet det flere i industrien enn i primærnæringen. Innbyrdes på Helgeland så skjedde det en stor folkeforflytning fra kysten inntil de store industriforetakene og flyttet fra en usikker tilværelse i fiskebåten og en usikker tilværelse på små jordflekker. Fiskerbonden forsvant på mange plasser, for han flyttet til byen vårt industriarbeider. Og det minnes det jo de første som kom hit til Morsjøen og bygde seg hus. De fortalte, ja, nå det er slutt på fattigdommen. Nå kan vi også bli rik. Det minnes det de sa de første som kom på Nynäsverk. Det meste av kraften gikk til industrien, og behovet for kraft ble stadig større. Industrien vokser, men samtidig vokser også energibehovet. Kullen og dampkraften må melde pass, og industrien vender seg enda en gang mot Norges elver og fossefall. Det ble bestemt en stor industrireisning i landsdelen. Og da måtte du ha ufattelig mengde med kraft. Og det var kun vannkraft som kunne mette behovet. Ute på Helgelandskysten bodde det folk som snart skulle få kjenne utviklingen på kroppen. Det fantes jo ikke noen grytdåger da. Sånn at, det vil si at grytdåger fantes jo selvfølgelig på kartet, men det var jo bare en på en liten fjordarm som ingen tenkte skulle bli så vesentlig for utviklingen på Helgeland den gangen. Jeg husker jo at de fikk på land maskineriene og det der og begynte å bygge vei. Det var jo veibygging først for å også få opp all brakken da, som folk skulle bo på. Veldig mye lokale folk som jobbet der rundt hele fjorden. Det var vel oppi 300 mann på det meste der ute. Og da, når de første gang kom til gang, så var jeg jo ferdig på skolen og da begynte jeg å jobbe. Det at han pappa fikk jobb der, medførte ikke bare det at vi kunne få strøm, men han fikk råd til strøm og legge inn strøm i huset sitt. Nå kunne han virkelig fø familien. Det er klart at det var jo veldig spennende, skal man si, for oss som har vokst opp et sted hvor det ikke fantes biler, ikke fantes noen ting som helst. Du hadde ikke noe forhold til hva skal jeg si, moderniteten. Altså, plutselig så blir du jo involvert i det, og da er jo det er jo som en ny verden, kan du si da. Som en slags form for måneferd for oss ungene. Det var jo et helt arbeidslag som kom dit, og de bodde hos oss på Øre. Så de var snar å leke opp strømmen dit, og satt på strømmen. Det var helt fantastisk. Og betydde veldig mye for bygda. De fleste hadde en fot i fiskebåten som bakgrunn. De fikk fast inntekt, og de fikk god inntekt. Men det var hardt fysisk arbeid. Det var hardhøysa, det var det. De sto på, og det var ikke noe helikopter, vet du, som satt stolpen på plass. Og hvordan de fikk det med seg ut i terrenget av plassene, en kjempejobb. De stolpene står det mange av ennå. Jeg har
Jeg bruker å si at jeg var glad for at jeg så hvor han jobbet. Han er høyt oppe på ja. Den stolpene og traversene. Ja. Så da fikk jeg noe vett etterpå. Nei, det var jo mye farlig arbeid, det var jo det. Jeg ble jo til å kjøre kran i lukesjakten da de drev ned 40 meter. Og jeg har jo ikke servikat, så jeg måtte jo kjøre det. Mm. Jeg måtte jo lære meg det etter hvert. Så det var sånn? Ja da. På den tiden? Ja. Du vet, det var jo ikke så mye sikkerhetsregler som var tatt i den tiden. Hver måtte jo passe på seg selv. Det var jo regelen. De hadde jo ulykker der ute. En som skulle montere noen ledninger, så var han uoppmerksom og kom bort til Høsbøn. Nå ble jeg med. Han skal ha begynt 22 kilovolt linja i et trafforum. Selvfølgelig så var det jo en tung prosess dette der. Jeg synes de fortalte at den hadde fått 18 000 volt. Det hørtes voldsomt ut. 18 000. Så det var jo en... Det var jo en tragedie. Det var farlig arbeid. Ulykke var vanlig. Faren for dødsfall og livsvarige skader var alltid til stede. Fall fra stolper. Sprengstein fra tunnelarbeid. Og ras. Men det fant det så lysglimt. Så slik var det jeg traff med en mann på vårparten i 1965. Lå jo flere måneder på Rikshospitalet da. Jeg var jo mye på det rommet hvor han da fikk oppfølging og pleie. Og jobbet som sykepleierske. Det var gummistøvlene som reddet livet hans. Han berget jo så mye at han mistet armen. Og, som han holdt i boremaskinen med når han holdt på bord. Og så gikk det litt utover skyene, så han måtte ha kraftige briller. Men han kom seg tilbake i jobb, og det var han jobbet i mange år etterpå. Kraftutbygging i dag er på langt nær så risikofylt som det brukte å være. Men det er fortsatt like kontroversielt. Kraftutbygging, uansett form, har vist seg å ha en tidløs evne til å engasjere og provosere. Under de store kraftutbyggingene som skjedde på Helgeland og for øvrig også ellers i landet for noen tiår tilbake, så var miljøperspektivet ikke så framtredende. Det var ikke det. De så på en foss som en ressurs, og ikke nødvendigvis som en naturgode og et fritidsaktivitet eller noe sånt. De tok et stykke natur for å skape det om til en nyttegjenstand. De ville temme fossen, tvinge den inn i tunneller og rør. Man ser det i ettertid, så var det jo litt rasig og møss. Dørske marsk og hele gården og alt. Nei, det var fint å bo der. Helt til at vattnet overtok gården, så var det ikke mer. Det var jo egentlig litt spennende å se hva som skjedde. Særlig for oss unge. Men i dag så er jeg ikke sikker på om det var noe egentlig bare fremskritt. Alt har fordeler, det har bakdeler også. Sett i et historisk perspektiv så kan man jo utmerket godt forstå at vannkraften rundt omkring i Norge ikke medførte noen store protester den gangen, for på en måte perspektivet var så mye annet, så skulle vi løfte oss fra fattig samfunnet og over til et samfunn der at vanlige arbeidsfolk også kunne få et bedre liv. Så skjønner man at det var mye mindre protester. Men i dag er situasjonen helt annen. Dessverre så er det så at over 60% av det totale beitearealet vårt er gått tapt i form av vei, jernbane, kraftlinjer, vassdragsreguleringer, vindmølleparker, ulike typer inngrep.
Og det hindrer det jo regn å ta seg fram på et naturlig måte. Vi har en tradisjon, og vi har en livsstil å ta vare på. Jeg skjønner godt at vi må ha kraft, ja. Og jeg er vel ikke imot at det skal bygges ut kraft. Men på hvilken måte det skal skje. Uten areal, så forsvinner reindriften òg. Det tenker jeg er et kjempestort tankekors, da. At kravet til elektrifisering fra å være den største kjærkomne nyvinninga, så blir det nå en trussel for mange. Det er jo en del natur som er berørt, altså. Det er jo det. Det betyr vel egentlig at når vi skal ha grønn kraft, så må vi antageligvis akseptere at noe natur går tapt, sånn som naturen er i dag. Men det trenger ikke dermed å bety at naturen ikke kan brukes. Hvis vi ser på Helgeland i et nøtteskall, så uten kraftutbygging, uten tilgang på kraft, så hadde det ikke vært mange arbeidsplasser. Du har ikke hatt industri, du har ikke hatt næring, du har ikke hatt folk. Og alt som da strømmen har produsert av nyvinninger, som er til stor gagn for folket, den lar seg jo egentlig ikke, nesten ikke vurdere. Og når de slo på lyset for første gangen, så var det jubel i stuen, altså. Tror jeg mor var og slo på bryter. Hun skulle lære det der. Slå på bryter. Og da ble det godt lys. Altså, jeg husker jo hvor glad og hvor fornøyd de plutselig altså, var over at de hadde lys og kunne slå på den bryteren. Ikke sant? Så kom de her rare maskiner, vaskemaskiner og alt det som gjorde at det ble en stor forbedring for vanlige folk. Spillende lettvint med Holland Elektro. En kraftig kvalitetssøvsuger. Nei, nei, frue. Arbeid ikke i blinde. Tenk på kona som kunne slå på ovn uten å fyre opp et allerede varmt kjøkken sin før. Og alle de tekniske finesser en husmor kan ønske seg. Fryseboksen, kjøleskapet. Det var et framskritt, ikke minst for kvinnfolkene. God gammeldags vask behøver ikke betales med slit. Det tror jeg det var den største lettelsen for mamma. Strømmen kom. Vaskmaskinen. Drømmen om strømmen var sterk, og når de lyktes, så de veldig store fordeler ut av det i alle sammenhenger. Utbyggingen av Grytoget fikk voldsomme ringvirkninger for en fattig kommune. Ja. Bygget og tida. Så det har betydd mye for mange. Ja, det var kjempemiljø. Rene familien. Veldig mange av de som fikk jobb den gangen på de her anleggene, de følte at de fikk ikke bare en jobb, men de fikk ta del i en samfunnsutvikling som de bare hadde drømt om, og som mange av de ikke engang hadde drømt om, for de kjente ikke til teknologien. Kraft er en viktig del av både Helgelands historie, men også en viktig del av framtida for Helgeland. Vi har rikelig med kraft, men vi har ikke rikelig med kraft i all evighet framover. Så vi må effektivisere de kraftstasjonene vi har, tenker jeg. Og vi må se nye muligheter for å produsere enda mer grønn kraft. Mye var annerledes før, da vi bygde landet. En nasjon av bønder og fiskere ville ut av mørket. I dag er målet for krafta fortsatt det samme. Utvikling. Før i tida
gikk mesteparten av strømmen til industrien. Hva vi vil bruke den til i framtiden, det opp til oss. Kanskje bør vi kaste et blikk bak oss før vi staker ut kursen videre. Da minnes vi på at vi aldri må ta den for gitt, strømmen i stikkontakten.